avslutning. Veldig hyggelig at du kom hit. Takk for at dere kom. Ha det bra! Det godt å høre. Dere som står bak der, dere må komme hit en tur også. Vi har det ganske hyggelig her. Ok, men dere må hjelpe meg med en ting. Dere må bli med å klappe. Du har forstått det, det bra. Vi begynner, Tarzan. Alle sammen får se. Hem opp! Der er den, der er det enkle, ok? Og så skal vi legge på det her sånn. Nu vil jeg jammen leve, komme inn. Slepp inn, slepp inn. Du
Släpp in, släpp in, släpp in, släpp in, släpp in, släpp in.